over grensen til nabolandet Jordan, inn i gigantiske flyktningeleire. Den norske regjeringen og FNs høykommissær for flyktninger har avtalt at Norge tar imot 2500 overføringsflyktninger fra Syria. I tillegg foreslo Flyktninghjelpen og andre norske humanitære organisasjoner at Norge skulle ta imot mange flere. Norge bør åpne for å ta imot til sammen 10 000 syriske flyktninger, 5 000 i år og 5 000 neste år. Men hvor mye koster dette løftet? NRK har på bakgrunn av grunnlagstall fra Statistisk sentralbyrå fått beregnet at 10 000 ekstra FN-flyktninger fra Syria vil koste den norske stat og norske kommuner minst 20 milliarder kroner over en tiårsperiode. Er dette et sannsynlig tall? Ja, jeg vil si at i en verden av usikkerhet så er ikke dette noe dårlig utgangspunkt som et anslag. Vi kjenner selvfølgelig ikke fasiten her. Dette er ikke folk som har kommet. Forskningslederen har lang erfaring i å regne på inntekter og kostnader ved endringer i befolkningen. De offentlige utgifter øker mye mer enn skatteinntektene. Og det er spesielt for flyktninger. Og det skyldes at de i liten grad kommer i jobb, de kommer sent i jobb, og selv etter 5-6 år så, og opp til 10 år, så jobber ikke mer enn 40% av dem. Og det er vesentlig lavere enn det som gjelder nordmenn og andre innvandrere. På den andre siden så blir de da desto mer forsørget av det offentlige gjennom forskjellige typer sosiale ytelser. I tillegg så skal det bygges opp kapasitet innenfor barnehager, skole, utdanning, også helsevesenet, som er individrettede tjenester, og disse krever også en del av det. Og så kommer det utgifter på toppen her knyttet til flyktninger, og både transportere dem hit og skaffe dem den nødvendigste når det gjelder mat, klær og bolig i første årene. I Sverige bor langt flere syriske flyktninger enn i Norge. Her har man undersøkt hvorfor det er så få flyktninger som kommer i arbeid og betaler skatt, forteller økonomen Tino Sanandaci, som selv er fra en flyktningfamilie. Svenska Statistiska Centralbyrån, de har undersökningar, de frågar invandrare hur välutbildad är du? Flyktningene fra Syria har lav utdannelse, liten arbeidserfaring, noe som fører til lav sysselsetting i Sverige. 10% av de som har kommit från Syrien de senaste åren anger själva att de har minst en 3-årig eftergymnasial utbildning. Det vill säga akademisk utbildning. 90% anger själva att de saknar detta. Och ungefär då 40% av syrier har förgymnasial utbildning. En intressant siffra är att bland anhöriga till flyktingar, oftast kvinnor, då har hälften aldrig jobbat i sitt hemland. Så de har kommit från kulturer där kvinnorna har varit utbildade sig eller jobbar. Och vilken chans kommer då en 40-årig kvinna från ett sånt land ha på arbetsmarknaden? Bör Norge ta emot 10 000 syriska kvotflyktingar? Och för den kostnaden som ni skulle kunna ta emot 10 000 syrier så skulle ni kunna rädda kanske 1 miljon syrier. Och då är det faktiskt omoraliskt mot den här miljonen människorna som förvägras hjälp.